Hva var denne bilen var laget originalt? Han var bygd jo Hartveit i Bergen. Ja, så. Og levert i 1929. Og det var at han kjøpte Arna. Og gikk stasjonert i Ytre Arna. Ja. Og gikk der fra 29 til 35. Og i 35 så var 1935 da at han solgte Nikolai Spjerkavik på Ostreidet. Så han kjørte da med han i 2 år før Indre Nordhordland Dampbåtlag overtok. Og de startet da rutebildrift. Og han får si, kjøpte både mann var med sjåfør, men de overtok bilen. Ja, så han fortsatte bilene, det var 2 biler i den tiden. Ja. Så han fortsetter å kjøre, ja. Så han fortsetter å kjøre i Indre Nord så lenge som han var yrkesaktiv. Og han som kjørte denne bilen her, da, så lenge det var jo han var han i som Indre kjøpte Nord? han inn i alle fall, men jeg kjenner meg ikke til. Det var nok flere som kjørte han. Ja. Det var han nok. Ja. Ja. Men når han, la oss si, kjørte buss her... Han kjørte, med denne bussen kjørte han nok frem til i 1942, men de kjøpte Indre Nordhordland Dampbåtlag kjøpte en Diamond T etter den her. Så kjøpte han en Diamond T, og der var den bilen Spjerkaviken brukte mest. Ja. Og så var det andre sjåfører som kjørte med denne. Og han gikk frem til 42. Det var slutt på bensin i 1942. Hva gikk han med da? Da gikk han på Ostreidet, egentlig, så var hovedsetet til han. Ja. Men han kjørte fra Nesbø, Rødland og Nesbø og til Ostreidet, og i Bjørsvik gikk han, og så gikk han da mellom Ostreidet og Eikanger. Ja. Mens båten krysset fjorden utover, så gikk bussen og samlet opp folk utover og kjørte til Eknes, og leverte folk på leste og sette av til båten der, og så kjørte bussen videre til Eikanger, til båten der, når han kom til Eikanger. Ja. Samlet opp nye passasjerer. Så det var fast ruta da? Ja, han kjørte rute, ja. Det var en organisert rutedrift. Men hvor ofte kjørte han? Nei, det kan jeg ikke helt svare for. Hvis det var kjøring i forbindelse med damp? Det var kjøring til båten, til og fra båten, ja. Så det var noe faktisk. Han gikk jo hver dag da. Båten gikk jo hver dag. Ja, han gikk jo til byen, ikke sant? Ja. For kjøring i forbindelse med det? Ja, han korresponderte med båt til Bergen, ja. Og i fra Bergen. Så når båten kom att, så kjørte han i forbindelse med det? Folk hjem igjen. Da var samme imellom? Ja, da begynte han jo på Eikanger. Han kjørte folk innover til Eidsnes. Ja, og på Osterøy? På Eknes, så korresponderte han med båten på Eknes. Og så var båten over fjorden, og når han hadde vært over fjorden og kom inn til Osterøy, så var bussen kommet til Osterøy. Og da kjørte han videre til stranda. Ja. Så da var det mulig å komme seg med buss da i Karen gikk på nær sagt. Ja, det kom. Mellom Eikanger og Osterøy. Ja. Det var jo samme. Det gikk jo busser sånn hele tiden, frem til det var skikkelig vei. Ja. Det var egentlig det som var bussrutene da? Ja, det var det. Det var knyttet til damp? Ja, det gikk jo sånn. Nei, men jeg kan si at det er nær sammenheng da, mellom rutebåtene og bussbruken her da. Ja da. Det hang sammen. Ja da. Og det var jo mye raskere for deg fra stranda for eksempel, å komme seg til Osterøy til båten, eller å reise med båt helt ifra Veland til han sa om Mongstad til Bergen. Ja. Det tok jo noe tid. Ja. De kom kanskje delvis inn fra Østfjorden, og både fra Stall og Dyrdalen. Ja, da. Det kan godt hende at de kom over til Nesbøsjøen og så. Men tok bussen til Osterøy. Ja, du vet det. Senere var jo buss til Bergen. Men de kunne jo Bjørsvik og... Ja, båten gikk jo fra Bjørsvik, stort sett. Ja. Men det sies jo at denne bussen hadde rute til Bjørsvik også. Ja, det var det jeg tenkte. Ja. Men rutebåten gikk nok til Bjørsvik også. Ja, for veien i Bjørsvik, den har vel kommet den like tidlig som de andre veiene. Ja, det gjorde han nok sikkert. Han var sikkert kommet før det var vei til stranda. Ja. For det var jo ikke vei gjennom Kvammaberget så tidlig. Ja. Den kom jo litt sent. Ja. Men nå er mye gjort i forhold til hele prosjektet da. Ja da. Fra starten, ikke sant? Ja da. Så er jo kommet langt. Ja, de har passert godt over 3000 timer. Altså.
Ja, hvis du sier hele En liten 1000 timer til, sikkert. Ja, så du kan si en nesten kommer i tre fjerdedeler av Ja, da er vi nok. arbeidet. Men det er mye sånn småarbeid igjen, og Ja. finarbeid igjen. Men det har som mål å få den ferdig i løpet av året, kanskje? Da? Ja, det har vi. Og helst tidlig på året. Ja. Ja. Vi har et sånt privat mål som vi Ja. jobber med. Ja. Nei, men det har vært Nå ble det jo en del finarbeid, som vi sier, både særlig inne i kupeen her. Da. Ja, det har vært veldig finarbeid. Det har vært finarbeid på plate og slike ting. Ja. Vi Ja. har jo begynt å skjære til den første plata. Ja. Den begynte vi på i går. Altså Ja. på huden, for å si det. Ja, det skal være Aluminium. aluminiumsplate på alt. Ja. Ja, ikke på alt. Ikke på alt. Det som er rundt vinduet, skal være tre. Ja. Det skal være tre kammer. Ja. Ja. Tre lister rundt vinduet. Ja. Men de behandler seg der. Det er ikke Det blir laga lister da, som skal være rundt vinduene. Ja. Men de blir jo behandla. Ja. Det er nok liste med. Det har vært lister både utvendig og innvendig. Så det er en del arbeid med å montere disse vinduene og få det på plass. Ja, Skal det vel ha benker eller noe Ja, sikkert på? ja, det skal vi òg ha. Og det har vi jo hatt med på å jobbe med det òg. Altså hvordan de skal se ut. Og Ja. Og da må det lage sjøl. ja, benkeplatene må vi lage sjøl, ja, og ryggene må vi lage sjøl. Og Ja. stolbeina, for å si òg, Ja. må vi lage sjøl. Så alt som skal inn her, må det lage sjøl. Ja da. Det skal lages sånn som det ble laga i den tiden. Ja. Ja, her har du han Kåre Bjørnevold som har vært med og bygd busser. Han har jo fagbrev som busspåbygger. Ja. Så han kjenner til det. Så han, ja da. Ja. Men her er mye god ekspertise òg. Ja, jøss. Og da kan jeg jo lese det til litt. Ja. Og så har vi jo vært og sett på andre busser som er i samme årsklasse. Ja. Og biler i samme årsklasse. Ja. Så da er det en del likt. Vi har vært helt til Steinkjer og sett på buss. En 1929 buss. Ja. Og den det henta, var ikke det? Nei, ikke Nei, i Steinkjer. Nei. Der er en ferdig buss som er restaurert. Ja. Så etter samme sort. Ja, det er en 1929 med Chevrolet med samme motoren. Så Ja. chassiset på den her. Samme størrelse nå? Ja, men det er jo en annen busspåbygger da. Ja. Så, men det er jo bygd i 3 dager og Ja. lagt plate på det. Ja. Litt annerledes enn den der. Nei, men da lytter jeg på mat når da begynner å arbeide inn i dette her litt òg. Ja. Ja da, vi får sende en melding. Send meg en melding.